Velkommen til en ny video. Jeg er kjempetrøtt, og ja. Vi er på Gardermoen. Med Kristine Bremnes, og vi skal åka til San Diego. Vi skal på språkkurs, EF, så det her er annonse for alle vloggene som kommer fra. San Diego er annonse, de er sponset og betalt. Og vi drar dit i samarbeid med EF Design. Klokka er 6, ja, og vi skal dra, så vi gleder oss veldig. Jeg er veldig gira på å lage vlogger der nede, fordi jeg bare føler at vi kommer til å se veldig bra ut her nede. Altså. Ja. Ok, snakker! Subscriber jo mange. Ja, men det er sånn overvisning. Nå sitter vi på fly og vi skal til London. Det var sykt mye tull for å komme oss hit. For det første så var etternavnet mitt feil. Og billetten og på passet, så det måtte vi fikse. Det var vel egentlig det. Men jeg er bare stresset. Jeg greier ikke å vlogge når jeg er så stresset og skal komme opp på fly. Men vi skal i hvert fall til London. Hvor lenge skal vi være der? En time. Oi, jeg har glitter i hele tiden. Og så skal vi til flyet på San Francisco. Yes, that's what she said. Og så er det mellomlanding i San Francisco til San Diego, så er vi fremme. Ja, det var godt over det, tror jeg. Og vi har sovet. Sovet. Og vekt og sovet. Og ja. Nå er det bare 10 timer fly videre. Nå sitter vi her på fly i London. Nå har vi kommet oss på flyet. Som dere ønsker. Du med meg. Så har vi fått noen kapper og pulter og sånn. Det er jo greit, men vi ser ganske stort ut. Det er ganske fint. Det er der vi skulle ha vært med skjermen. Ja. When I shake, watch me rockin' if I can't stop. If I should fall, just go ahead, go and catch me, baby. Outsiderne fra Norge. Nei, men jeg tror faktisk vi er de franske, så vi er de ene som kjenner hverandre. Jeg ser jo helt gris ut. Nei, slutt. Nå er vel klokka 6 her. Og i Norge så er det rundt 3-4 på natta her, eller noe sånt. Vi skal hjem og dusje, og så skal vi på Target. Nei, hva faen? Target? Jeg er ikke så flink til det her. Herregud, vær så snill. Jeg ser så grusom ut. Jeg har kommet på campuset for en veldig god stund siden, sånn egentlig, men a quick review. Vi er så slitne, vi har nettopp vært på Target. Jeg har bare kjøpt litt Doritos and Sour Patch Kids. Og nå tenker jeg at jeg skal legge meg. Så jeg tror jeg bare legger sammen denne vloggen med i morgendagen, så ja. Say good night. Good night. Good night. I love it. God morgen. God morgen. Nå er klokka her nede. 7:45, og vi sto opp for en halvtime siden, kanskje. Så vi skal bare ned og spise frokost nå, og så skal vi gå på den første timen min. Jeg er litt excited, men jeg er bare ikke så glad i skole. Jeg føler det kommer til å bli litt ukomfortabelt, men jeg tror vi egentlig bare snakker når det skjer noe. This is my outfit of today. Tror jeg, da. Sånn. Bye, bye, beautiful room. Sånn, da har vi vært og sånn her masse informasjon i auditoriumet, og nå tenkte vi å, skulle vi gå ut? Ja. Ja, vi tenkte å gå ut og se litt, for vi så jo bare det når det var mørkt. Men hvis det er sol, så har jeg nesten litt lyst til å legge meg på solsenga etterpå. Musikk.
sunglasses are gone. Vi er ute i... Åh, det kom bil. Fuck. Vi står liksom rett ved et supermarked, og her er... Sånn, da har vi vært på grocery store. Og jeg kjøpte meg nye briller. Det var faktisk... Jeg vet ikke hvor... Vi må gå til... Det er vanskelig å se da, i hvert fall jeg ikke ser den til. Åja, der ser man. Ja. Det er sånn oransje, fine, og de sitter sykt bra på hunden min. Og så kjøpte vi en sånn Kina-godteri til jeg, for den er så jævla sterk. Så vi har en souvenir t-skjorte og etter gass, men det er ikke souvenir, for det så faktisk jævla bra ut. Ja. Da er det litt mer normalt å gå rundt og vlogge her da. Ja, det. Jeg tenker at ja, vi kan jo ta noen bilder etter klassen da. Sånn, ta til Instagram og sånn. Ja. Ja, så nå så skal vi egentlig bare gå til den neste timetingen vår, som er Language Assessment Illustration. Og så etter det så er det Campus Store, så jeg vet ikke helt om vi får noe fri etter denne timen. Men gjør det etter halv tre da. Ja, etter halv tre så har vi ikke mer skole, og da kanskje vi finner på noe. Ok, nå skal vi smake på hot tamales. Jeg skal prøve å lage en USA smaker godteri video med hans Ivar. Shit. Det er kjempelenge siden jeg smakte, men... Å fy... Å, jeg sikker... Det her er cinnamon challenge. Ah, cinnamon flavored. Det passer jævlig! Nei, det var kjempegruset. Bra, det er solsjø. Man soler seg faktisk når det er skyer, men man blir brun, men ikke like brun. Her er den fine t-skjorta som jeg kjøpte. Den var litt sånn fancy. Er det Marilyn Monroe? Men det blir dritkult med den rumpetaska, så bare har du bare sånn... Jeg tror den dritten jeg skulle drite i går kommer nå. Nettopp vært på tour rundt i byen her, og det var satans varmt, så nå skal vi legge oss på soltenga. Shorts og en veldig svær t-skjorte fra J.K. Ja, det ser ikke ut som at det er så... Åh, kjekk ut. Nei, nå må jeg gi meg, altså. Ok, nå ligger vi... Hvis dere hører oss, så har vi jo... Det er så høy musikk bort her. Men nå ligger vi på... Klokka er litt over fire. Og jeg har faktisk fått, hvis du ser, litt skjulig. Heldig du sa. Ja, den var ikke så markert nok. Oi, oi, oi. Og så i kveld så skal vi, etter vi har sola oss ferdig og bade og sånn, så skal vi til... Vi skal spise på Taco Bell eller noe sånt, og så skal vi shoppe kanskje litt, hvis vi finner noe fint. Gå litt rundt i kveld egentlig, og bare, ja, for i går så var vi så slitne, så orka ingenting. Men ja, det er sykt deilig vær, det er helt fantastisk. Hei, nå er klokka 6:30. Vi kom ikke i samme klasse, tror vi. Og vi skal ned og spørre om det er mulig å endre på, for det skjer ikke. Går faen ikke i noen annen klasse. Ja, vi skal gå ned og prøve å si noe der, og så går det, så går det, og går det ikke, så går det ikke det, men da blir jeg forbanna. Og de hadde ikke... Det er ikke hårføner her, så det skulle jeg egentlig tatt med meg, men det glemte jeg da. Men, vi skal ut og spise etter det i hvert fall. Enten Chipotle, eller Taco Bell, og så Chipotle. Jeg tror vi skal ha det nå. Så, snakk oss. Outfit. Ok, så nå skal vi fortelle hva som skjedde. Oi, skjegg. Så vi gikk og spurte om det var mulig om vi kunne gå i samme klasse, fordi vi promoterer, og da er det mye lettere om vi bare er sammen. Sa han at vi kunne egentlig gjøre hva vi ville, og kunne gå i hvem klasse vi ville, og egentlig bare gjøre akkurat det vi ville. Så det betyr også at vi ikke trenger å gå hver dag og sånn. Ja, vi trenger ikke å gå, vi kan bare gå på skole og vi vil. Men vi må være sikre på det, for nå er en som har sagt det, liksom, det er sikkert academics er enig, så vi må liksom... Ja. Jeg var sikker på at det ikke var alkohol da, men jeg satt på at det ordnet seg. Sier bare at... Så, siden, eller han sa sånn her, siden vi skal promotere for hele skolen, og sånn, i Norge, så trenger vi egentlig ikke å gå på skolen for å gjøre det, fordi... Eller, det var liksom det han sa, at det var egentlig ikke meningen at vi skulle gå på skole og ha... Nei, vi har en slags fraværsgrense, det er sånn, man har 20% free time,
fra å ta fri fra klassene som står skrivet opp. Da kan du gjøre hva du vil, faktisk. Og da kan du gjøre akkurat hva du vil. Du kan dra til Las Vegas, eller sånn. Ja, du trenger liksom ikke å være syk da, for å kunne bruke dem 20%. Du kan bare bruke dem som du vil, men du må bare liksom ha 20% da. Ja, så vi er egentlig bare 100% fraværs, fordi vi kan gjøre akkurat hva vi vil. Altså, så lenge vi prater med læreren vår i morgen, siden vi må møte opp 9, så kan vi si sånn, sorry, we have a meeting with the academics. Og Kristine var så nervøs, og bare, mamma, bare si det, bare. Og så, du bare, med en gang han bare, da trenger dere ikke, og du bare. Så nå skal vi feire denne nyheten med at vi skal spise Chipotle. Ja, ok, vi spiser Chipotle. Ja. Vi tar en Chipotle. Vi må ta noen bilder da. Nå skal vi prøve å finne Chipotle. Chipotle. Fant du det? Nei, jeg fant det. Jeg tenkte at jeg kunne lage en USA-haul når jeg kom hjem. Så derfor kommer jeg ikke til å vise dere alt jeg har kjøpt og sånn. Jeg tenker at det blir veldig unødvendig. Så jeg kommer bare til å vise sånne, hvis jeg har på meg noe som jeg har kjøpt her nede, eller. Jeg kommer ikke til å ha noe haul da, etter hver gang jeg har shoppet, fordi jeg skal ha en enkel haul når jeg kommer hjem. Ha det. Nå har vi kommet oss på rommet. Klokka er 9:30 her. 6 på morgenen i Norge. Så jeg tenkte egentlig bare å avslutte vloggen her, for nå skal jeg redigere. Og slappe av, ta med sminka og egentlig det der. Følg med i morgen eller neste dag, eller jeg vet ikke når vloggene kommer ut, men følg med i neste vlogg.